Hei, og velkommen til politiets nettpatrulje i Vest politidistrikt. Jeg er godt opplært, så da blir det damene først. Takk, takk. Frida heter jeg. Jeg er 27 år og har nå jobbet 3 år i politiet, hvor et av de har vært sammen her med deg i nettpatruljen. Ja, og jeg heter Rune. Jeg slutter å snakke om alder, men jeg er fagleder for politiets nettpatrulje og har vært i politiet siden 1995. Vi tenker vi sier noe om politiets nettpatrulje først. Og politiets nettpatrulje består per i dag av 5 ansatte. Vi dekker Vest politidistrikt, eller Vestland fylke, sånn sett. Det er 600 000 innbyggere. Men nå jobber vi på internett og sosiale medier, og da er ikke kommune- og fylkesgrense så gjeldende. Sånn at vi får henvendelse fra hele landet. Vi får ellers ifra henvendelse fra Norden, og vi har hatt ulike plasser i Europa. Det som er våres greie, det er at vi jobber og er politi på sosiale medier. Vi har en todelt tjeneste, der vi går ut med informasjon gjennom ulike sosiale medier. Vi er aktive i dag på Facebook, vi er på Instagram og vi er på TikTok. Så gjennom der går vi ut med forebyggende budskap, som vi ønsker at innbyggerne våre, og da TikTok, siden vi snakker om det, barn og unge skal få med seg. Og det er for at de skal slippe å komme i uheldige eller vanskelige situasjoner og bli utsatt for kriminalitet. I tillegg så har vi en toveiskommunikasjon der de kan sende oss melding via chat. Og der kan de da få tips, eller sende oss tips og få råd og veiledning. Og det vi sier til alle, det er at chatten vår, den erstatter ikke 112. Så er du i en nødsituasjon, så skal du fortsatt ringe. Men har du tid å vente sånn inntil et døgn, så svarer vi alle som henvender seg. Og ja, her har vi jo lokalene våre. Det er her vi sitter til dagen når vi publiserer og når vi svarer. Vanligvis er vi jo flere folk, som sagt, men nå er det korona, og vi gjør en del av arbeidet vårt også fra hjemmekontoret. Tidlig i år så var vi så heldige å bli kontaktet for å snakke med dere her i dag om politiet på appen TikTok. På den tiden så hadde vi bare holdt på en måned på TikTok, eller et par måneder var det vel, ja. Og vi hadde klart å opparbeide oss rett under 100 000 følgere på appen. Så det vi tenkte i dag, det er å ta dere med på vår lille TikTok-reise. Vi skal fortelle dere litt om hvorfor i alle dager politiet er på en app som TikTok. Litt om vår utvikling, og så til slutt, ja, er det kleint, eller er det nyttig at politiet er på TikTok? Men så er det ikke sikkert at alle dere kjenner til appen og hvordan den helt fungerer. Men TikTok, det er en videodelingsapp. Videoene, de er korte, og de består ofte av musikk, dans og humor. Brukerne som er der stort sett for underholdningens skyld. Og veldig mange av videoene de baserer seg på populære trender. På verdensbasis så har TikTok over 800 millioner aktive brukere, og også over 2 milliarder nedlastninger. Så det er jo helt vanvittig mange som bruker appen. Og vi så også i fjor, før jul, at TikTok det ble også større og større blant barn og unge i Norge. Det var flere som heiset på, og de brukte store deler av dagen på å scrolle i appen. Så det vi skal nå, det er å hive på oss jakkene våre, så skal vi gå ned. Og imens så skal dere få se på et utdrag av de TikTokene som vi har lagt ut. I'm hot, I'm 500 degrees. Heard he caught a body, but
Politiet har den siste tida fått vite om en veldig skremmende video som spres på nett. TikTok, andre apper og vi i Nettpatruljen jobber nå med å få fjernet videoen. Hvis du kommer over denne videoen eller andre videoer du reagerer på, så ønsker vi at dere skal trykke Not Interested. Rapporter videoen til TikTok og blokker brukeren som la ut videoen. Vi i Nettpatruljen håper at det går bra med dere. Ja, da kom vi oss i bilen. Yes, det var travelt. Ja, og så er egentlig spørsmålet da, hvorfor har politiet nettpatrulje? Jo, det er fordi at vi nå skal være til stede mer på sosiale medier. Og i 2015 så startet Kripos opp med et prøveprosjekt der de var tilgjengelige på sosiale medier og svarte på henvendelser. Det var et prøveprosjekt, og der fant de ut egentlig at erfaringene var gode. Så i forbindelse med nærpolitireformen så bestemte de seg for å rulle dette ut. Og nå er da det alle landet sine politidistrikt har nettpatruljer. Det som var litt av utfordringen med nærpolitireformen, det var det at flere lensmannskontor og andre lokale kontor de ble lagt ned. Og noen fikk lengre vei å reise til politiet. Og da var det egentlig en naturlig reaksjon og et svar på dette, at vi oppretter nettpatruljer. Jeg ser litt i manuset. Ja da. Og litt av hovedtanken, det var jo det at vi skulle være tilgjengelig på sosiale medier, og så senke terskelen for å ta kontakt med politiet. Og i forbindelse med etableringen vår her i Vest, så hadde vi en sånn prosjektgruppe som var nedsatt i forkant. Og denne prosjektgruppen, den hadde blant annet i det mandatet sitt, det var vel 25 sider skriv, laget til at hvis vi så en utvikling, enten trend eller andre ting på sosiale medier, så førte det til at vi hadde behov for å opprette nye plattformer, så kunne vi det. Og da var det enkelt for oss når vi da så at vi trenger en ny plattform og starte det. Sånn liten anbefaling, litt sånn flåsete sagt, det er at Apple og Google, når de har sine vilkår, så har de kanskje 100 sider du skal lese gjennom, og så akseptere. Det fører jo til at de fleste bare aksepterer. Og det var kanskje sånn lederne våre gjorde også når vi lagde det der omfattende skriv om mandatet. Ja, shit. Så det var vår fordel. Mm. Det var lurt. Ja, vi i Nattpatruljen er her i Vest. Vi startet jo, som du kanskje nevnte, 1. oktober i fjor. Og med et mål om å nå ut i alle aldersgrupper, så oppretter vi uniformerte kontoer og åpne kontoer, både på Facebook og Instagram. Men vi så jo allerede etter en måned at vi nådde jo overhodet ikke til de under 20 år. Vi la typisk ut bilder og tekst med forebyggende budskap. Men det var ingen av de under 20 år, eller veldig få, som fulgte med på det vi la ut. Og etter en måneds drift så hadde vi kun fått 4 meldinger fra de under 20 år. Så da skjønte vi tidlig at her er vi nødt til å gjøre noe. Det holder ikke at vi bare er på Instagram og Facebook. Vi når ikke de under 20 her. Så da så vi hen til Medietilsynets undersøkelse for barn og unges bruk av sosiale medier. Og vi så da at TikTok, det var noe som også begynte å bli populært blant norske barn og unge. Så litt som en sånn prøveprosjekt, så tenkte vi at vi tester det ut og ser om det her kan ha noe effekt på vår tjeneste. For det hjelper jo ikke at vi sier at vi er tilgjengelige og til stede for alle aldre, når de under 20 ikke engang vet om tjenesten som vi tilbyr. Så vi hadde liggende noe materiale, noe videomateriale fra tidligere, og vi la på en populær sang og trykte publisere. Ja. Og det var da det startet.
Og jeg vet ikke om du husker der, Rune, stemningen på kontoret i det vi trykte publisere, og vi fulgte med på visnings- og følgetallene våre, og hvordan det bare steg og steg i løpet av få minutter. Ja. Det var litt sånn, først 100, og så ble det 500, så ble det 1000. Så stemningen ble helt sånn, hva er det som skjer her? Det sto jo i stor kontrast egentlig til de andre sosiale mediene vi var på også. Ja, der måtte vi jobbe for å opparbeide oss sakte, men sikkert. Mm. Men her var det tydelig at de oppdaget oss fort. De så at politiet var på TikTok, det var spennende. Og veldig mange kommenterte jo, barn og unge. Og mange syntes det var veldig kult, de syntes det var gøy å se politiet på en litt annen måte. At vi ikke bare var så alvorlige. Det syntes de var gøy å se. Mens andre de kommenterte at men det her er jo ikke ekte politi på TikTok, liksom. Nei, det kunne ikke stemme. Og andre igjen, de tok vel igjen litt etter foreldrene og skrev at er det det her skattepengene mine går til? Så det var jo liksom hele oppstarten da, og historien bak hvorfor vi startet på TikTok. Men du, Rune, kunne ikke du tatt oss gjennom litt innholdet av det vi legger ut, og hva er strategien vår? Jo, det passer egentlig greit. Altså, det som vi hadde som hovedfokus først, det var det at vi måtte tilpasse oss det innholdet og den formen som TikTok hadde. Og det er jo korte videoer som da er tilsatt musikk, der vi må by på oss selv, der vi må vise oss litt frem og tørre det. Og samtidig så har vi da hatt et fokus på at vi skal lage det med en politivri. Mm. Altså hvis vi da velger å følge en trend, TikTok er jo veldig trendbasert, så må vi i hvert fall gjøre det med en politivri og litt glimt i øya, sånn at det er kjekt å se. I tillegg så ønsker vi da, og det vi har gjort egentlig, det er å kombinere underholdende videoer sammen med forebyggende budskap. Og vi ønsker egentlig å ha den balansen, for vi tror hvis vi bare hadde et forebyggende budskap, så hadde kanskje noen opplevd det som kjedelig. Men når vi kombinerer det og underholder i den politisettingen, men samtidig går ut med viktig og nyttig informasjon og forsøker å være relevant, så mener vi at det er en god mix. Så det er vel egentlig litt av det vi har hatt med oss underveis. Det er helt sant. Og TikTok er ikke helt egnet plattform for toveiskommunikasjon eller kontakt med oss. Så der har vi vel egentlig også i bioen vår lagt opp til at det skal være enkelt å trykke inn, så kommer du på enten Instagram eller Messenger. Så spør folk, ja, har barn og unge Instagram eller Messenger? Ja, det er vårt absolutte inntrykk, fordi at det er veldig mange som tar kontakt med oss. Og de sier ofte også det at jeg så en TikTok på kontoen dere, og jeg har opplevd det samme. Så vi ser at vi ruter de direkte fra TikTok over på Instagram og Messenger. Og det som vi også må ha fokus på, det er at vi må lage et budskap som er tilpasset dem, som de forstår, og som gjerne er lettfattelig og enkelt. Det er ikke alt politispråk og paragrafer vi trenger å bruke, men vi kan kanskje si at det er ikke lov. Og så er det egentlig godt nok det. Det er sant. Og så er det jo nå, vi har jo nesten vært ett år på appen, så vi har jo opparbeidet oss en del erfaringer og sett hva resultatet har gitt. Og som jeg nevnte i sted, vi ante jo ikke hva vi gikk til, og vi var jo faktisk Nordens aller første offisielle politikontor på TikTok, ja. Så vi hadde jo ingen andre sine erfaringer å benytte oss av heller. Nei. Men nå etter nesten et år, så som sagt, nå har vi fått sett hva resultatet har gitt. Vi har publisert til sammen 32 videoer, og har klart å opparbeide oss over 217 000 følgere. Videoene våre har til sammen blitt likt, eller fått over 1,9 millioner like klikk. Og de har til sammen også blitt vist over 28,5 millioner ganger. Og det er jo helt sånne sinnssyke tall, som i hvert fall jeg klarer ikke helt å forholde meg til det. Altså, i begynnelsen når vi snakket om dette, så snakket vi om liksom, ok, jeg husker jeg var på fotballkamp på Manchester, sant? Og den Old Trafford samlet gjerne 75 000 tilskuere. Det var vanvittig masse folk. Men med sånne tall så blir det veldig masse. Akkurat den sammenligningen her, det går jo ikke an å fatte. Nei. Men nå er jo ikke det på noen måte det viktigste, det at vi får mange følgere. Men det er klart det at det skal jagge mange årsverk til for å nå ut til så mange unge så effektivt som det vi nå gjør ved å bruke sosiale medier og da TikTok. Sånn som du nevnte i starten, ved at vi bruker en plattform som de allerede kjenner til, og de bruker den, de har selv valgt å være der,
Og at vi tilpasser videoene våre etter deres både språk og bruk av deres virkemiddel, så har jo det funket veldig godt, og det har gitt oss en unik inngang i barns liv. Ja. Og i tillegg til det så nevnte jeg jo i sted at vi kun fikk disse 4 meldingene fra de under 20 den første måneden i drift. Men nå i dag så er det en helt annen historie. Vi chatter med dem hver eneste arbeidsdag. Og i tillegg så er den aldersgruppa 10-19 gått fra å være den minste til vår desidert største gruppe som tar kontakt med oss i nettpatruljen. Og det er alt mulig fra helt enkle spørsmål til hvordan er det å være politi, hvordan kan jeg bli politi, til at de tipser om straffbare forhold, de forteller selv om kjipe og forferdelige opplevelser de har hatt der de trenger politiets hjelp, noe vi følger opp videre. Ja, det er egentlig alt mulig. Og det er det som er så fint, det er lav terskel. Og det er det det skal være. Og det som jeg tenker nå når vi har fått så mange følgere, så er det egentlig utrolig effektivt. For hvis vi har budskap vi ønsker å nå ut med, så nå er vi ut til mange på kort tid. Vi hadde blant annet denne videoen der det var en selvmordsvideo som verserte. Vi kunne gå ut og lage til et budskap til dem, hvordan de skulle forholde seg til det. Og fra vi trykte på publiser og til det var nådd ut, så hadde vi altså flere 100 000 stykker som hadde sett det egentlig bare i løpet av et par dager. Og politiet har jo aldri tidligere hatt sånne verktøy for å nå ut så masse. Nei. Eller en annen eksempel. I koronatiden, når folk måtte være hjemme fra skolene i begynnelsen, så lagde vi en post som tok for seg dette her med at de var hjemme, litt sånn avskåret fra skole og andre kontaktpunkt, og at mange da gjerne kunne risikere å bli utsatt for vold og overgrep i heimen. Måtte sitte her med de uten mulighet til å fortelle om det til andre de riktig. Møter. Riktig. Og da tenkte vi det at da gir vi dem et kontaktpunkt, en mulighet. Sant? Alarmtelefonen for barn og unge, og telefonnummer der, hvor de kunne henvende seg, hvis de havner i sånne situasjoner hjemme, litt avsperret. Den har fort 500 000 visninger, så vi når ut til mange. Ja, godt eksempel det der. Og en annen konsekvens, eller et resultat, som vi har sett av vår tilstedeværelse, det er at barn og unge nå har begynt å tagge politiet når de ser en video på TikTok, så de synes er ugrei, eller så rett og slett inneholder ulovlig innhold. Og det her var jo helt uventet. Vi så ikke den komme, det hadde ikke vi tenkt om i forkant. Men det her er jo da blitt de yngstes måte å varsle politiet på, rett og slett. Og det her har igjen skapt en sånn selvregulerende effekt ved at noen sier fra, den som la ut videoen ser at «Ei, shit, her er politiet blitt varslet», og velger da veldig ofte å slette videoen og fjerne den fra internett, uten at vi involverer oss noe mer enn det. Så det er jo veldig kult å se, og denne taggingen den fortsetter selv etter at vi har gått hjem fra jobb. Ja, og det er det som er så bra, for når vi er ferdige klokka 3:30 på ettermiddagen og går hjem, så er barn og unge fortsatt selvfølgelig på internett og TikTok. Ja, ja. Og når de kommer over innhold som er uønsket, ja, så varsler de om det ved tagging. Så gjør de nesten et stykke politiarbeid og forebyggende arbeid på de sosiale mediene sitt. Og vi får varsel i innboksen neste dag. Nettopp, det er helt fantastisk. Så fra at det da tidligere TikTok fremstod som et slags sånn fristed uten noen foreldrekontroll eller annen kontroll, så har noen barna selv tatt på en måte grep og funnet sin egen mulighet til å si frem at dette er ikke greit, dette vil vi ikke ha. Gjør ikke du noe nå, så kan politiet få se hva du har lagt ut. Og det er jo helt supert. Ja, det er det. Ja. Men ja, nå har jeg sagt litt om resultatene det har gitt oss. Men det er jo ikke bare de yngste som har fått med seg at vi er på TikTok. Du var jo senest i forgårs på God morgen Norge. Ja, det stemmer. Det, ja. Ja. Og vi har vært på riksdekkende TV tidligere, på TV2-nyhetene, NRK har vi vært på, og dansk TV har vi til og med plukket det opp. Det er veldig gøy. Ja. Og så ikke minst NRK Super. Og NRK Super, de er jo selv på TikTok. De vet hvordan det fungerer, og de har samme målgruppe, de yngste. Og da er de på TikTok og bruker det som et verktøy, rett og slett. Ja. Og for tid tilbake så tok de oss med i en nyhetssending for de minste, og der hadde de da fått svar fra over 16 000 barn hva de synes om at politiet er på TikTok. Så det kan jo vi ta og se litt på her. Noen videoer fra det. Glem Facebook, glem Instagram. TikTok er virkelig det som gjelder for tida. Nå har selv politiet blitt hektet. Ugens TikTok. Hvordan ville du ha det hvis det danske politi var på TikTok? Vil det være fedt eller rett ufedt? I Norge der er politiet på TikTok, som de kaller nettpatruljen. Og lige nu der har de over 100 000 følgere. I Norge ønsker politiet at være mere til stede på nettet og sosiale medier.
Her kan man fortælle politiet, hvis man for eksempel ser noget kriminelt. Man kan også få gode råd til, hvordan man undgår at blive snydt på nettet. At det svarer til at have politiet lige i lommen hele tiden. Vi har dratt til Gamlebyen skole i Oslo for å høre hva de syns om at politiet er på TikTok. Det er rart, men samtidig ganske kult. Det er jo veldig tøft at de har begynt, med TikTok på natta, fordi at det er jo ikke sånn at så mange andre voksne gjør det, så det er jo ganske kult. Det er litt sånn kleint. Ja, det er litt kleint. Men samtidig så er det ganske bra, fordi da har vi i hvert fall noen voksne som driver og passer på. Da vi spurte dere på Svarometer, svarte de aller fleste at dere synes det er kult at politiet er på TikTok. Mange synes også det er fint at politiet kan passe litt på hva som skjer i appen. 5, 4, 3, 2... Ja, og da er jo egentlig spørsmålet, tenker jeg, Frida. Er det kleint eller er det nyttig at politiet er på TikTok? Vi kan jo være enige om det at hvis det hadde vært sånn at jeg hadde danset på disse videoene, så hadde det i hvert fall vært kleint. Men ellers er det egentlig, har vist seg veldig bra. Det blir godt mottatt. Vi viser til andre i organisasjonen vår med tall og statistikker, eksempel på saker og hva det har ført til. Vi gir dem informasjon om nettpatruljen, sånn at de blir klar over tjenesten vår og kan fremsnakke den ellers i organisasjonen. Og vi har som hovedmål å skape trygghet i samfunnet, altså politiet har det. Og da tenker vi det at vi er med og bidrar i å skape trygghet på TikTok. Helt riktig. Men du, nå ser jeg at vi har fått meldinger på Messenger og Instagram her, så da tenker jeg vi må tilbake til arbeid. Ja. Så håper vi at dere som sitter og ser på Y har kost dere, og fortsatt å gjøre det videre. Ha det bra. Ha det.